Og der var kamera i gang. Hallo folkens, velkommen tilbake til enda en video på min kanal. I dag skal jeg gjøre noe som har vært veldig, veldig etterspurt, så jeg er veldig, veldig, veldig spent på det. Men jeg har funnet en gammel, gammel norsk voltboks liggende, helt uåpnet. Gikk ut for et par år siden, så nå skal jeg dunke hele boksen i leppa samtidig. Eller i kjeften da, og så får vi se hvor jævlig det er. For den har ligget varmt, den er tørr. Jeg gleder meg. Let's go. Her ser du boksen, den er gammel og norsk. Den har til og med også gått ut for litt over 2 år siden. Det er faktisk snart 2,5. Som du også ser så er den helt forseglet. Den er uåpnet, og den har ligget varmt. Så hvorfor, tenkte jeg, hvorfor ikke bare prøve å kjøre hele boksen i kjeften på en gang? Lukter egentlig helt ganske greit, altså. Ikke noe spesielt, som du ser her også. Så er den jo, den ser egentlig relativt normal ut. Men den føles jo helt sykt tørr. Og det ser du egentlig også. Det er ikke mye fuktighet igjen i de her, altså. Balle. Ja, da er det bare start packing, da. Ah. Jeg er egentlig ikke fan av Volt engang, vet du. Så, off, det føles ikke veldig digg. Åh, fy faen, det smaker dritt. Fuck you. Hvor mange har vi oppi nå? 10? Tror vi i hvert fall begynner å gå halvveis gjennom boksen. Ah. Åh, jeg kom på her. Jeg kan ikke ha den der nede. Jeg har faen meg munnskål. Så jeg må kjøre alt. Denne siden. Æsj! For faen! Jeg hater det her. For faen. Åh, for helvete. Ok. Nå skal vi bare se hvor lenge jeg kan ha det i kjeften. Hei, mamma. Er du stolt av meg? Ok, da er det bare å vente. Åh, det er et helvete snikk å kikke. Åh, delikat og godt. Jeg har pose, just in case. Fy faen i helvete. Hva er det her for noe? Ok.
Hva? Oi. Å, fitte faen. Å, varme. Guri malla. Å, fytti faen. Det der er hvordan du kan waste en full snusboks jævlig raskt. Fy faen, se på det der gøggdritet her, da. Hva faen? Å, fytti. I halvete, det smakte helt jævlig. Jeg tror ikke jeg klarte å ha det der inne i mer enn maksimum 10 minutter, ass. Fy faen, grusomt. Shit, mannen. Se på de greiene her, da. I svarte halvete, ass. Men det ble ikke noe oppkast, det var bare jævlig nasty. Så nei, ikke gjør det. Absolutt ikke. Hvis dere har lyst til å gi meg andre challenger som jeg kan teste også, så let me know. Jeg kan kjøre på med andre fulle bokser i munnen, men det der var dritnasty. Fy faen. Men igjen, husk å følge meg på Instagram og på TikTok. Brukernavnene mine står her, og så ses vi på neste video.